på autobahn I Tyskland og kjører nye Audi RS6. Jeg ligger I 100 km I timen, og så skal vi se hvor fort han kommer opp I 200. Klar, ferdig, gå! 150, 170, 200. Jeg fortsetter litt hjemme. Det var gøy. 130, 140, 250, 260, 270, 280, 250. Ja. Som du sikkert merker, så ikke det fartsperre på den Audien. Det det nye av året. Nå kan du kjøre så fort om trent bare vil. Den Audien vi sitter her nå, den har toppfart på 305 km I timen. Den har vi touchet nesten opp I et par ganger. Jeg tror vi bruker en halvtime til I hvert fall her, motorvegen, før vi gir oss. Han kommer til å bare dra unna. Gi på, gi på. Coradoen! Fy faen altså, han klarte Jaggu å holde oss på... Hva gikk det der noe? Ja, på 17 nå, da var vi på vei mot den. Du merker at vi seier gym på. Ja, ja. Herregud. Altså... I alle dager.